Hva skjer da folkens? Velkommen til en ny video på kanalen. I dagens video så skal jeg fortelle dere den gangen jeg brant et juletre. Hvis du liker Storytimes og har lyst til å se flere av de, gjerne lik, kommenter og abonner på kanalen. Og ikke glem bjella for å bli varslet hver gang jeg poster en ny video. Uansett, det her skjedde når jeg var kanskje sånn 13, 14, kanskje 15 år gammel til og med. Og på den tiden her, som dere sikkert kan tenke dere, så var det desember, det var juletida, det var masse snø ute, det var kaldt. Liksom, dere vet hvordan juletid er. Siden hverken jeg og kompisene mine ikke feirer jul, vi er ute sammen og leker. Vi aker, vi har snøballkrig, vi husker, vi leker boksen går. Vi gjør alt det du kan tenke deg på denne tid her. Før vi går videre på historien, litt sånn forhistorie på hvordan vi var på denne tid her. Vi var en gjeng drittunger. Vi skulle prøve å leke gangster, vi skulle prøve å tøffe oss, vi skulle prøve å være rebelske. Vi skulle gjøre hva enn som vi kunne tenke oss var kult, liksom. Uansett, vi går videre. Så på denne dagen her, vi hadde vært ute og lekt kjempelenge, skjønner du. Vi hadde sikkert vært ute i 3-4 timer, og vi bestemte oss for å gå til butikken for å kjøpe noen snacks og sånt, for å kose oss, skjønner dere. Så vi går sammen til butikken, vi handler oss litt brus, litt chips, litt sjokolade, og så går vi ut igjen. På veien tilbake til der vi lekte, vi merket at, ok, det er kaldt, det er dritkaldt, skjønner du. Vi kan ikke være ute og leke nå, så vi må gå inn et sted og finne varmen, og sånn at vi kan nyte snacksen vår. Han ene kompisen som var med oss, han bor i en sånn dritstor høyblokk. Det er liksom 13 etasje, skjønner du. Så vi bestemmer oss for å gå i gangen hans, fordi den gangen der, den er gigantisk. Det er i hvert fall plass til sånn 10-15 mennesker, lett. Vi alle blir enige om å dra til gangen hans. Vi går bort dit, null stress. Vi går i gangen hans, vi alle spiser snacksen vår, spiser, drikker brusen vår. Vi koser oss, good vibes. Etter en liten stund, så tar han ene kompisen vår som er med oss, vi kan kalle han Sebastian. Han tar fram fyrverkeri. Og når han tar fram fyrverkeri, alle gutter blir dritgira. Dere vet selv hvordan det her pleier å være. Vi alle blir dritgira, vi blir dritgass, vi tenker sånn, uff, vi skal kose oss enda mer med fyrverkeri og sånt. Så han begynner å tenne på fyrverkeriene, skjønner du? Han har ikke sånne store fyrverkeri som skyter opp i været. Han har de små grønne som ser ut som noen baller, og så hadde han de som snurrer rundt og bare lager sånn masse lys og sånt. Jeg kommer sikkert til å putte noen bilder på skjermen sånn at dere vet hvilken jeg snakker om. Uansett, han tenner på 1, 2, 3 og kaster ut av gangen. Ingenting skjer, vi tenker vi er over det. Vi synes det er bare dritkult å se på fyrverkeri sprenge. Etter hvert som det går litt tid, han tenker, vet du hva, la meg holde de her litt lengre før jeg kaster det ut, skjønner du? Han skulle tøffe seg litt ekstra. Han tenner på enda en av de der grønne ballene. Han holder den litt for lenge, han brenner seg på den. Bang! Han mister den rett på bakken. Og fra der han sto, det var et juletre rett ved siden av, skjønner du? Dumme karen her, han klarer å miste fyrverkeriet mot juletreet. Så juletreet begynner å brenne. Vi ser juletreet brenne, vi alle ser på hverandre, vi tenker sånn, hva faen skjer? Jeg begynner å bli stresset, han andre begynner å bli stresset, vi alle ser på hverandre. Imens vi alle sammen driver og er stresset og ser på hverandre, flammene blir bare større og større og større og større. Helt frem til hele dritten er satt i flammer. I stedet for å ringe 110 eller 113 eller noe lignende. Nei. Vi bestemte oss for å løpe derfra, for vi ville ikke bli tatt av politiet, skjønner du? Vi var redde for at barnevernet skulle ta oss, eller vi skulle bli sendt til institusjon, eller et eller annet lignende. Vi var dritredde for noe lignende. Vi tenkte ikke engang på å fortelle resten av blokka at juletreet brenner. Vi alle sammen ender opp med å løpe hjem til der vi bor. Jeg løper hjemover. Når jeg kommer hjem, jeg er dritredd, skjønner du? Fordi mamma, hun kan lese ansiktet mitt når jeg har gjort noe skyld eller ikke, skjønner du? Så jeg prøver å skjule ansiktet mitt hele dagen. Hele dagen. Etter hvert som det hadde gått litt tid, jeg hadde vært hjemme, jeg hadde fått roet meg ned litt. Jeg bestemmer meg for å gå til verandaen. Fordi fra verandaen, jeg kan se bort til blokka der vi hadde brent juletreet. Jeg ser bort mot blokka. Jeg ser brannvesen er der. Jeg ser ambulansen er der. Jeg ser politiet er der. Jeg tror jeg så journalister som sto der. Det sto i hvert fall 25-30 mennesker utenfor som var forskrekket. Og vet du hva jeg tenkte? Jeg tenkte, vet du hva, la meg kle på meg og gå bort dit. Jeg tenkte, det er det smarteste jeg kan gjøre, fordi jeg er nysgjerrig på hva som skjer. Jeg går bort dit, jeg ser på alle menneskene, de ser litt på meg. Og fortsatt, jeg har sånn guilty face, skjønner du? Man kan si at jeg er skyldig i det her. Noen av de som bor i blokka, de kommer bort til meg, de spør meg, vet du hva som har skjedd her? Hvorfor er du her? Har du noen informasjon? Etter hvert politiet kommer bort til meg og spør meg, vet du hva som har skjedd der, har du noen informasjon? Bla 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 bla. Og som dere vet, I know snitch, jeg sa bare, jeg vet ikke. Etter at jeg hadde klart å slukke hele brannen og få sikret området, jeg bestemmer meg for å gå inn og se inn i gangen for å se den skaden som hadde blitt forårsaket. Og det stedet var
Så svart. Å fy faen, det var dritsvart. Hele taket var svart, gulvet var svart. Jeg prøver å sammenligne det med noe som er svart, men jeg kommer ikke på noe uten å høre så rasistisk ut. Men dere skjønner tegninga. Tenk dere, hvis ingen hadde funnet ut av det her, jeg kunne ha tatt del i massemord. Så ja, det var den gangen jeg brant et juletre, ass. Hvis du har lyst til å se flere storytimes, gjerne lik, kommenter og abonner på kanalen. Og ikke glem å trykke på bjella for å bli varslet hver gang jeg poster en ny video. Tusen takk for at du så på. Ta vare, folkens.